God kvöld. Vi færre kvöld og i 4 Samuels bok. Og det så godt at kunne færre gjennom skriften her og høre om hva god du gjørst for mennesker. At Bibelen om det. Og som da velkjente danska sommerskaldet Thomas Kinko synger her at det fullt av vevn av myntelige pene sjanker fullt av vevn og frie og frelse. Det bare som annars utan Guds år ikke av hjørne. Det bare vevnløse, mysker og ønskaper og deie og endte på det høyla og deie. Men Guds år gjør og disse vevnene som skalte sang. Nå kan hver en fengje løysast, Satans måttor bråte ner. Det det som Herren vi gjørst, vi har lett oss en sånn dodja for okken. Han bråte Satans mått. Nå kan hver en fattelen røysast, ta i han til Jesus for. Kanskje det en som føler seg fallna. Onker som føler seg vannleisam. Han øyer ikke trøstene som Bibelen gjør. Av øyne grunn han ivasamer om det. Og vannleiser i sin høyme. Men Herren kom av fredsa da han vannleiser. Han kunne vente seg til han som nybrotten. Det akkurat den bokborn i kvarsthuset i landet som heter Alta Nøye, som kjente Bresje troboaren Charles Hutton Spurgeon skriva. Og det som han fører fram i spøk, alle vi gjør noen, at god å komme fredsa, det godleis. Det til en godleis han vender seg, og ikke til den rettvis. Han kommer til å falle og synderen her, og boar fredsa. Så er det, du kan hver en fengje løysast. Vi Kristus dyra bara blåe. Vi har det søgnast om en familie, en israelska familie og jødiska familie som får ur Israelslandet vegna hungersnei og får til Moabsland. Det var en maur som Elimelek og kona hans Naomi og bare skiner torra Malon og Kilion. Og det synderlig hendte, mennene ble gifte ved Moabitskom kvinnen, men det synderlig hendte at alle trodde mennene døy, og det skjøt og etter trodde jeg ønsker, og Naomi bestemmer seg for høyma til Israelsland. Og alle seg for ønsker, men Ruth ville ikke skiljas fra henne, så Ruth var kommet til trygg var god. Og hun kom så til Israelsland og giftes med Boas, og stender i 18-tallet i Jesus her. Nå kommer vi så til 4 Samuels bok, og her en familie. Det en som heter Elimelek. Han jo 2 koner, det hadde du ta nok så ofte han man leser den gamle som heter, så var det nok så vanlig ta. Ommer Peninna, og hin Hanna. Peninna 8 bøten, fløyre bøten, og han måtte ikke bøten. Henne familien får kvart år til Silo. Her stod sottmala ørsken, her stod pakt, her stod tabernakle, her var halvdjedomeren, her var prestander, og da høyla jeg, eller skulle det være høyla, så var det morgen at det skulle være. At det var ferdig og forfattlende av godløse til oss og et annet. Men jeg var stadig vekk tabernakle, og en gammel med som Eli var prestor, men det var mest sinere hansare som praktiserer, om man sier. Då tar vi og godleis, jeg var større prester. Men de får så kvart år her til Silo, enda familien.
Og ta i det så var du her, og mätaren kom av bordet, så gav Elkana, han gav han og dosen som hine fink. Då han var så gav igen. Så man spyrja om det var rätt av honom, att göra missmon av konen Jossar. Det är en stor förordningar om man gör rätt i snär. Och kanske det var det här. Det ständer inte, Bibeln är korsfatta, och vi må ha lov att göra imska nyheströver som vi inte alltid att det kan vara. Och vi halde att det man har varit tog hon vill själv. Det kvarje affär när det var här. Så för hon arka hina kom. Benenna. Det måste bara hon arka henne vid att hon inte fick bad. Och mål till var i hävnesök för det hävnas och tog att hon följde sig till suisätta. Men för henne var det öjla svårt att hon arka henne. Och hon grät, och mer var kött runt här, och han säger vi henne, hur grät det av henne? Det inte mer än 20 siner? Men han var inte förnöjd bara av det. Hon ville ha en son. Och så för hon vände hon sig till Herren vid bön, och för att bia. Och hon bär traliga, och hon gav lyfte. Och hon säger, Herre, hvis du ger mig en son, så ska jag ge dig en natt. Och han ska vara en nazireare från Målöje av. Vi har haft oss inte fram med nazireare, Samson var nazireare från Målöje. Och vi har haft oss inte fram om det, att det har varit forskrifter och målsmöten om för en som gör det lät sig själva till att vara nazireare, så var det inte regler som fyllde vi. Och det var det att haret skulle klippas. Och hvis nok øysene ikke drikka sterskere drikk vin og så. Men hon bies om etter her. Men Eli sitter her. Han var her, og han ser han bia, men han høyrer han ikke. Og han er eldre, han ser som æslig ut, og han tror at hon er drukken. Og han sier så igjen, at hvordan langt at det var genga så løs, så ikke til å få gjort at det renner ut der, sier han. Og han sier, halt ikke tjena så kunne tøyna være et vana konefolk, sier han, vi prest. Jeg ikke drukken av vinne, men jeg uttelt til store sorgmøyne for Herren og bedlam. Og ta sier presteren vi henne, færdig fri, god usred skal gjøre der til som du bier om, og Hanna ble trøsta av Heson, at hun bil god, og sikkert øysene av tog at presteren sier til her. Så at hun ble gåenlig, og hun heldte pæt av det sirken. Så var det høymatter, og hun ble bønhørt, det var kjøtt, så var hun vid baden, og hon fødte en son som hon kallade för Samuel. Hon tar det så nästa år efter klofell silo att offra och att tillbya, så säger Hanna vi mannen tjasar Elkana, hon säger, jag kommer inte vi här. Jag var vänliga dronken av bröst och så. Så hon får ikke til året. Så gjerne stender han ikke mer om det, utan at de får også vid dronjen om sådne. Om det har ikke nok få år, om det var bøyna veien til at det var det ikke. Det stender han ikke om, men han var kostet så løytel. Helt løytel til de får vi gjennom. Og de får til silo, og Hanna sier vi presten, hette dronkeren som jeg ber om. Og nå kommer jeg etter vi gjennom, og gjør vi Herren han etter. Jeg gjør vi han til Herren, han skal være her, og i tabernaklen og tjatikken. Og det stender at kapitlet enda vi at de tilbøy Herren her.
Således kom det att vara att Samuel kom att vara här till Eli präste. Vi ska läsa en 4 vers i kapitel 2, 4 Samuels bok, kapitel 2. Och så läsa versen i 18-21. Men Samuel gjorde tjänst och för 18 herrans, och drongren gick i lydkirkliga lörte. Mor hans gjorde under kvart år luttlan kappa. Han hei jo vissar til hans at hon får her og mannesøgnene bæra fram et årlig offre. Og Eli signa Elkana og konu hans og sier, Herren gjev der afkomme av hese kvinno at det fire han og hon langt til herran. Så får de høymaktor. Og Herren vidja i hanno. Hon var ved baden og 8 trutja siner og 2 døster. Men dronkeren Samuel vaks opp til herran. Vi leser så også i kapittel 2 at her kom en godsmæver til Eli, og han sier døm iver Eli og husansar, for syndertorre. Og det stender i kapittel 2, vers 6-6, og det skal jeg ikke lese. Men grunden for at hese mæveren kom i som rævlig dømen i hos Eli, det var tog at synene trån og bævelse så ytterligert, og at Eli selv ikke gjør det vitta. Han gjør det ikke av alvaren jeg vi er til. Han har rettet settet der, men det var ikke, det var for lydig alvar og Eli, det stender at han sier at du er ikke i alvaren tidset her opp, hvordan synet du inner av bårsjert. Det som da gjør det er at ta jordsmenn kom i sin offron, så var alt etter møsle og forskrifter om hvordan man bär sig ert. Og Herren skulle hava det føyta, og det skulle brennast. Og så var det hva til presten skulle hava. Men hese mennene tar i til hoftene og pinias. Tar huksa bare en budgen av seg. Tar sendt ut henne når vi er en stor og gaffle. Og så rent ut av gaffle ned i grytene. Og det som kom på seg ut, det vil du der hava. Og sier med som bare offrer fram, nøy, så det føyta skal Herren hava, eller det må takkes fisk vekk, og bortsett av sier hesser som kommer vitt og så sa du der til at hvis du ikke gjør meg det, så tar ikke det av makt. Så løs bør det seg ert. Så stender det også om at det driver hår vi kvinnerne som arbeider i tabernaklet. Her var kvinner som arbeider i tabernaklet. Og de driver hår. Så her var en rævlig stamtor. Og daumeren ble lysen ned iver Eli av en sånn her godsmann. Stendte da. For jeg får gjøre til Samuel var så her, og det som vi hadde, vi skal legge til mestes. Her er ikke helt særlig å legge til mestes, til det at det stender at Samuel svev inni her som ørskjenstøv. Det var det aller høyligast. Det var innanfor forreng i tempelen, og det hette var tabernaklet. Forreng var i middel av store rommet, og det innere rommet var høylagt. Her måtte ånden fære. Utan høvespresteren, og han skulle bare fære øyne for om år inne her. Og snakker andre fær inne her, så døde han. Det var så omettelig høylagt vi ørskene til sendrøysene, og vi kom til til kvöld, at øyne finner det bare noen menn som hukte etter ørskene. Og ta var de færen ur tabernaklen, og vi kom til det søttene. Det er fullt og 70 menn. Det viser høylalega gods. God er så høylaver, at ikke mennesker kan narska sånn. Vi tar var linte til som mennesker halta til at
att ta i liv livet här så har vi då slags så god ganska pliktigt att ta sig av och kunna sina hinnemän och ta och in till sån. Men skriften lär oss helt något annat. Paulus skriver om då vi omkring av brøven, enten det Thessalonika brøven, eller Timotheus brøven, at det så høylagt at det umulig at nøkrene kommer nærhøyden av god, å komme inn til god. Det som gjør det at vi tar en vevn om øynene fra kom her, det tog at Jesus kom. Og her har vi tidlig møter honom trygg. Så jag vill rätta komma här, annars har vi onka vän om att släppa in här. Till allvarsamt och till öjna kvar är den säkert självan. Och spyr sig självan, jag har ju teacher med i gaven som tar skita, som tar tala om och som tar bjöa ut. Kunde han öjna så det, eller som god bjöar ut, kunde han öjna så det. Har vi verkligen gjort det, teacher med dig. Och tro Herren Jesus Kristus som är frälsare. Inni her, og i sånne høyleie, her så har Samuel, og det skjedde ikke. Her er spart hans av liv. Ja, så kommer vi til det at en av nottene så, nå hører han en rå på oss, han ligger her. Og han leiper opp og fyrer til Eli, og sier, du røpte meg. Hva vil du? Han sier, nei, jeg har ikke røpt det, for etter å legge det. Det hendte trutja ferien da han kom 3 ferien her, ta gongt opp for Eli, at han var Herrens tale av dronj. Han sier vi han, for etter å legge det, og hvis han taler etter til den, råbar og at det sier så, tale Herre, tænar tog inn høyre, så legger han munnen og hadde lyttet å si. Og dette gjør så Samuel. Han legger seg etter, og Herren råper etter av han, og han sier, tale Herre, tænar til høyre. Vi skal lese vers, fra 11. verset i kapittel 3. Hva det var for år han fikk. Dette var hardt jo som lyttet dronj. Jeg vet ikke hvor gammel han er her. Man er en onkel ikke ta, eller man enda er en smådronker. Han var onkel kusser. Og Herren sier vi han, nå skal jeg gjøre nækka i Israel, som skal få at rinja, for baven øyren allra torre og i høyre omta. Han der skal jeg lette komme i Eli, alt det jeg har tale om husansere, alt fra oppe av lenta. Så jeg har kunngjort honom, at jeg skal døme husansere til evige tøyer, at fire da mister, at han visste at siner hans var drøv bann om han i huset, og korsen ikke av alvor sett i et av ham. Og tog har jeg svår om hus Eli, alt vi atler over skal misbrott hus Eli, kunne bøtas ved slateroffer eller ved mætoffer. Og han tar ikke å si han ikke at da morgenen kom. Men Eli sier vi igjen, Gaue, si meg hva han sier vittig i natt. Og ta i Eli så spør om at han får det sagt. Så sier han, og jeg kan huske meg til den unga dronjen, han steg i pibrand. Sagt det så rævlige år, det er den gamla mannen som han var Gaue i. Og han legger et træt, han er Herren. Han sier, han er Herren, han får gjøre det og i honom tidlig best. Det vil si, han får gjøre rett. Om det er rævlig, så er det rett. Det er veldig alvarsamt at genga lagt om syndene. Synd er et år som ikke er vel omtøkt at det som nå er død. Men synden er det som har forkommet oss.
Det synden som ger alla olyckorna i heimen. Att det som heimer så våren som man är. Det bara grund av synden kom in. Annars det inte vara så lös. Och vi kan inte bara skulka undan och säga att det några andra människor som och godleis och det övrigt och förbränt och som ger att det ringt av rejörn. Nej, vi ingen kan i allvara stilla sig och säga att jag kommer inte under det här. Vi vill ha något av bort och vidare att om vi inte har gjort så rävliga gerer som de ringas droppsmännen har gjort. Så har vi inte gjort det som inte var god. Vi kommer inte försvara oss på att jag släpper undan, jag är så god att Herren för att ta mig in i himmelen. Nej, det är inte så lös. Alla var synta och de har fattat dåligt gods. Det är ett året dåligt. Vi kom efter till det. Det ständer att och i Moses gör det tabernaklet, tabernaklet var liot, allt var klart. Ta kom Herren in i det allra höjligaste. Och dåligt Herrens fyllde tempel. Det ser man ständer sådne att det var tabernaklet skulle jag säga. Sådne templet det samma. Det var liot och örsen skulle flyttas in här. Sådde man alla örsen. Ta fyllde dåligt Herrens hus. Så de kunde inte vara inne för det. Det var skutsch Herrens fyllde hus. En omätlig dåligt. Och vi må komma till Kristus för att släppa in till det dårtna. Det må ett kvar människa tacka tillsyn. Det ständer i Jesu samma kapitlen som vi da nu vill i att det första verset säger det att Guds år var kostsamt att de döven och tjävner var förvar. Så är det att Guds år var förkasta. Så är det ånga tjävner. Hvis vi inte halda oss til Guds år og teka til oss av Guds år, så vil sjøvnene få i midten av dere. Det vil ikke sjøvn til å suttje tingene av den rette hånd. Og vi ganger som blind her nere. Det her bare myskor. Og det vil rævligt for dette landet, som har lukket vel, vi gjør noen øltene nå, som har færre. Her var ikke alltid vært på skuldet, så jeg lukket å være av mennesker her og ha med etter det her. Det er så bøkene. Det var veldig respekt for disse bøkene, akkurat forsvedere. Og det er ikke alltid gjør det etter en, det er så et annet. Men nå er det som respekten for ikke som om. Jeg håper ikke det er alt for nekt som halder vidt om. Så ånger respekt for det sned. Som ikke er det liggen. Gjør alle disse som har skrivet her, altså om løgene i fjørde menn har skrivet her. Gjør noen 15-1600 år har de skrivet her. Og da sier jeg til at det er god som er bygd med skriva. Og nå sier jeg der førjen det er sommer, jeg passer ikke, det er likva atler for jokken. Her er større arbeid å teke av seg, å leipa bøyplene. Det er vel øyne kvør for å suttje. Vi håper øyne kvør som gjør det, venter vi, og det blir for sånt. Det som så gjerne hendte her i Israel, det var det at det ble til bare det med de filistere av Israelsmenn, og Israelsmenn tapt. Og så funnet de på at de skulle teka ørskene av vissar. De teka ørskene ut til tabernaklene her som alltid er standa, og færre krutje vi, utan å gode i bidor. Etter han tar funnet på kjolver. De er helt nå for gode av vi. Filistene hørte om et øysen, de ble ordentlig for lustforskrekter, så de hadde visst hvordan det er gode i gjørst, de kjente søvende i Israel. Tar manna av seg ordentlig opp, så la jeg si at de skulle kunne vinne. Og
Israel. Og tar vunnet. Det gjør det en gang mån av paktørsen vær her. Det ble bare testet en fire, jeg listere for å stave i paktørsen. Det var en rævlig henting. Du vet at det var hørst om hva hun stod fire, sottmalørsk herren. Så er det lovtallene og her var det var paktørsen som skulle beres tvers om for å få Jordan å stekke. Det var ikke Ørsten selv som gjør det, men det var Ørsten som herren og nyr alle gjør. Det samme var da det gikk rundt om Jericho. Moran og fotlo. Og det var et Ørsten av vi. Men det er jo alltid ikke at det var Ørsten av vi. Så herren er ikke bidør det. Det måner også at vi gjør det som herren bidør oss, og vi gjør det som vi finner på selv. Det er en større måner. Vi leser at Eli satt hjemme i tabernaklen, og han var bensjen. Han var ometelig bensjen særlig for Ørsten. Så stendur at jeg så og med og kom etter og bærde han og bær tøyende om at da har du tapt. Så kom det øyelig rau på i tilhalden, og Eli spurte hva det, hva det sånne genkur. Så kommer hesen og sier til jeg, som kommer og bærde han. Hva i sine tøyner, Hofni og Pinias og fallner, og Ørskots i tidsen, og da han sier Ørskots, da fattles en gamle mævren et nakkan i stølen etter av og døy. Det var så rævlig for han at høyre at Ørskots var tidsen av listar. Det som hendte i øysene det var at kona Pinias var kommet til øye. Og da hun har hørt at papene og mævren og versfærene var deir. Og øysene heter at sottmala Ørsten, paktørsten var tidsen. Da fikk hun verser, og hun alltid har drønnjabat, men døye, men Arne døye sier hun, han skal øyte ikabot. Ikabot. Det er mester hver durten, eller ånden durten, og hun hadde durten. Durten var færen. Borstor durten viken fra Israel, sier hun, til Ørskots tidsen. Jeg hadde togene færende kvöld, jeg kom ikke så lengt som Jatleimer, men til at jeg vidt så kom etter til neste ferien her, og nå gjør vi en liten stekk om hjeltøyer. Vi begynner så etter i januar måned. Så tar vi så heter jeg oppe etter, og syndrom, ja, jeg kan si, jeg hadde latt Ørskene være i Filisterlandet i Jævlund. Og vi er Filisteren i Kjeivik. Og her ble vi en rævlig stand. Så han som ikke kjenner Bibelen og kanskje lustar etter. Det er alltid spennende å ta en fremadsøve, at det er også spennende som skal bo i neste ferien. Så jeg får takke for jeg hender veteren her til. Om god vil så høyres vi datter i januar måned. Herre, vi takker deg for i kveld, for de bådskap som skriftene gjør oss. Vi takker deg for at det forteller oss om det som verilig er. Det som lover ut, det som høyre evig til, og ikke det som er så nærværende høymor hever å gjøre oss. Herre, det er så tamt, og øye som alt er tamt og øye lover av folken. Utan Jesus er det ikke verst, sier Salmaskalt. Så er det. Men vi tror at det er så færer man det avgjørende tilsyn, og man er trykker og tar for å hese virskiften i øsene her nere, virkelig vire, og løyve godt av livet.
Vi ber for øynene kvarjen som hørt, og se i kvöld, ber signing tøyna i ødel, og frelse tøyna i ødel, og hon kjem til ødel som takker med til året tøyna trygg. Jeg takker deg for i Jesu navn. Amen. Så igjen skal vi synge nummer 245. 245 i sangbok Gudsfolks. Og lengt fra Guds rydje, og heldur synden der ta, til mångt nær vi ditt nær vi suttja, inn omfæra til å bæsja få. Hvor få færre inn. Så synes jeg enda sant.